Andreas Gaunersen stiller i U20, 18 år. Stiller for Kalandsvern Functional Fitness Klubb. 22,5 kilo. 61 centimeter i boks. ATA-matter som 101 centimeter. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og en halv. Kilo stenger. Ja. Det står jo ikke 20 kilo på de stengene her, da. Det går fint. Det 20 kilo, jeg kan godkjenne. Ja. Tror du spetter godkjenner?